Skattebetalerne sine penger må vi bruke med respekt. Det er viktig at vi har god infrastruktur, både når vi bygger ny og at vi vedlikeholder det vi har. Samtidig så må vi ha politikere som klarer å ha kontroll på prosjekt, som klarer å følge dem opp og sørge for at de som har vedtatt prosjektene holdes informert. Vannprosjektet her i Oslo er dessverre et eksempel på hvordan ting ikke skal gjøres. Og det er viktig når vi nå velger våre stortingsrepresentanter, at vi velger politikere som tar ansvar, som er villige til å se på nye løsninger for å la kostnadene nede, i stedet for å ødsle vekk skattebetalerne sine penger. Det kan ikke være sånn at de største politiske satsingene handler om å dekke underskudd på løp fordi politikerne ikke følger prosjekt og tar feil valg. Jeg er opptatt av at vi skal bruke skattebetalerne mer fornuftig. Jeg vil heller jobbe for at næringslivet vårt er konkurransedyktige med lave skatteavgifter, enn at skattetrykket må økes på grunn av dårlige politikere. Jeg håper du er med meg i den kampen og stemmer Fremskrittspartiet.